vanvittig. Det er helt vanvittig, vet dere hva, eller? Dere er dritrik. Og da blir dere så stresset, ikke sant? Når vi kommer inn i Norge, dere bare, åh, shit, ikke sant? Åh, nei, utlending kommer, skal ta jobben vår. Slapp av, vi er ikke tjukke i huet, vi gidder ikke å jobbe. Du har kommet på verdens rikeste land når du faen feirer bursdagen til et hus. Seriøst. Jeg har hatt PlayStation min i 3 år. Den får ikke kake hvert år. Inne i Norge, dere kan tørke dere på penger, ikke sant? Det er dritbra. Jeg gjør det hele tiden. Ikke bruk tier. Det er dritvondt. Men det som er, ikke sant? Det er at hele tiden når vi kommer inn i Norge, dere skal lære på oss ting, ikke sant? Sier til oss, ok, dere får komme inn, men dere får ikke slå på damen deres. Vi sier, slapp av, vi skal ikke slå på damen vår. Men så kommer det rett på, ikke sant? Begynner på barnehagen. Hva lærer til oss da? Slå på ring, slå på ring. Slå på den du vil. Kjæresten din, om du vil. Og den du slår, den slår du så hardt, så hardt. Du kliner den rett ned. Etterpå lærer til oss elinga, melinga, væklandskuten, drotekjæringa, midt på drotel. Der skal du ha din stigge troll, for ikke du kunne telle på 12. Hvem er det som er syk i hodet nå? De har den der humpetitten, humpetatten. Nå har Per fått det slik som han vil. Hva er det Per vil? Han vil humpetitten, humpetatten. Han vil ikke bare to skal være med, han vil alle skal være med. Kom igjen, humpetitten, humpetatten. Hold deg på stolkarmen, like at du er med. Mjølker, og da kommer vi fra skumper og veier. Vi er ikke tjukke ut, vi skjønner at skumper er pungen hans. Skjønner du hvertfall da mjølkerota er etterpå? Så synger, her kommer du og jeg og dumpappen. Dumpappen sitter på grein og skjalver og føler seg utnyttet, gjemmer rumpa med stjerten. Akkurat da kommer den der Helene Horefrøken hoppende igjennom. Det er jo faen ikke rart at Nøtteliten bor i toppen av et tre.